Ja. Da vi inne på Kauma skole klubbhus, som vi startet 6. februar. Det har skjedd mye på over to måneder. Nå det malt. Det ser kjempebra ut. Vi har malt tavla også, men den vet vi ikke helt sikkert om vi kan bruke. Fordi at det bør kanskje være noe type tavlemaling, spesiell maling, så vi har brukt den litt svart. Virker det, så virker det. Hvis ikke, så må vi bare male den. Den ser jo veldig fint ut. Spiller jenten fotball også. Og målet støpt. Uten å trene. Dette en vanlig torsdag. Full aktivitet. Denne banen. Ok. Hello. Hello. Hi, Innocent. How are you? Hi, guys. Yeah. You are doing a good job. Yes. You agree? Yeah, you're busy. Yeah. That's good. It looks very nice. Your the classroom looks very good. And we have enough paint. Sir? Is it enough paint? Yeah, it's enough. It's enough, yeah? Yeah. Okay. Did you use already the white? No. Not yet? No. After? Okay. Yeah, yeah. Okay, good, good. Hello. What's your name?